Ja, da er vi tilbake, Hockeypodden. Hockeypodden tilbake etter tre års dvale. Hvordan var det i første sendingen i dag? Ja, det var deilig. Det er jo det. Man har jo liksom gått og tenkt på det her lenge da. Skal vi liksom dra i gang det her? For du tenker litt om, for du vet at det går en del timer altså. Så en ting er jo det som skjer her i studio, men skal vi forberede det også. Og følge med og sånne ting. Så, men løsta var der. Og når Lofo da tok kontakt, så var det ikke så veldig vanskelig å si ja, altså. Ja, for du var jo med, du også. Ja, nei, han var ikke veldig vanskelig å be. Men det er klart, det ligger mye jobb bak det, som Knut sier. Så jeg var jo litt sånn, jeg håpet jo da. Og heldigvis så sa han ja til å starte opp igjen. Så det jeg har hatt første sendingen nå, og det gikk kjempefint. Og så er det selvfølgelig presidenten i Hockeyforbundet. Det var kanskje ikke den verste gjesten å ta inn her, en som er glad i å snakke. Nei, han også kan jo prate. Sånn sett så var jeg takknemlig gjest å ha i studio. Men jeg synes også det var veldig riktig å ha han på første sending, fordi at vi ønsker nemlig å ha en podcast som ikke er resultatorientert, eller snakker om et lag eller en divisjon, men vi snakker om hockey generelt. Og min erfaring er i hvert fall det at i organisasjoner rundt om i hele landet, så sitter folk og jobber med de samme tingene opp i huet sitt. Hvordan skal vi bli bedre? Hvordan skal vi få til bedre markedsføring? Hvordan skal vi få til bedre ledelse? Og det å kunne snakke om sånne ting i podcast, det tror jeg er kjempe, kjempe viktig. Og så er det ikke bare fjordkraftligan. Det tar flere første divisjoner, alle som kvinnokke og så videre. Hvorfor det? Nei, vi har på en måte valgt det som vår nisje da. Det er jo som Knut sier at det er viktig at det er noen som er talerøret til bredden i norsk hockey. Kvinnehockeyen, første, andre divisjon og tredje, fjerde, femte, sjette også, for den saks skyld. Og ikke minst U-lagene. Så det synes vi har vært på en måte vår greie da. Det er noen podcaster der ute som tar for seg elitehockeyen på glimrende vis i dag, så da følte vi at det er vår interesse da. Det er å snakke om norsk hockey generelt. Og så er hockey i Norge er mer enn topplagene. Mm. Ja, det er en del av det, og det er en viktig del av det. Men hockey i Norge er faktisk lille Lisa på 5 år som stavrer sine første prøvene skjær ut på isen. Det er også hockey i Norge. Og det er så viktig å ha også fokus på den delen av sporten. For det er der det hele begynner, og det å sørge for at de får en flying start, det er superviktig, og da må vi også løfte opp de. Og hva er planen videre på Hockeypodden her? Hvor ofte kommer det ut? Målet er hver 14. dag, forutsatt at det ikke er ferier og avvikling og sånn, men også prøve liksom å følge sesongen. Når sluttspillet er ferdig og de store mesterskapene er ferdige, så tar vi sommerferie, og så er vi tilbake til høsten. Så får vi se til hva det kan gå til. Vi også utvikler oss om at vi kanskje begynner å snakke litt når høsten kommer, du vet hvordan det er, hvilken lag kommer til å hevde seg i år, hvilke spillere har gått hvor og sånne ting, men at du da favner hele Hockey-Norge og ikke blir opphengt i en divisjon da. Jeg er jo like spent på neste sesong, for eksempel hvilke damelag er det som gjør forsterkninger, og som vi kan se begynner å hamle opp med Stavanger og sånne ting. Det er moro, kjempe moro. Hvordan er med deg, Lofen? Hvordan er kunnskapen om Bambusenligaen for din del? Den er stigende. Den er ikke helt der han bør være. Men jeg holder på å si at man lærer så lenge man lever. Det er kjempemorsomt. Vi har jo snakket lenge i dag om kvinnehockeyen og om damehockeyen, og hvor viktig den er for norsk hockey og for bredden i norsk hockey. Og da ble Tage passe engasjert og entusiastisk, for å si det forsiktig. Og vi deler den entusiasmen, egentlig. Så vi synes dette her er kjempegøy nå.
Det er mange andre temaer vi kommer innom i dag også, så jeg håper at folk har lyst til å høre på Spotify og iTunes i morgen og laster ned og liker hockeypodden over en lav sko på sosiale medier, så skal vi gjøre vårt til for å sørge for at vi har nok innhold da, til å sørge for at folk er interesserte og har lyst til å komme tilbake og høre mer. Ja, vi står med presidenten da, i Tønsberg, og var det ser, og til gjenoppstartet hockeypodden igjen. Og hvordan var det? Nei, det var en hyggelig time. Det er gøy med en podcast som har lyst til å spenne over hele bredden i norsk ishockey, så derfor har vi vært innom veldig mange temaer. Det er en del bra ute nå. Det er en del podcaster ute der. Det er en del klubbene har tatt en del ansvar. Vi ser til Stjernen som har veldig bra sendinger til kampene sine. Altså, det er mye bra som skjer på mediebiten i norsk hockey også. Ja, jeg føler at veldig mange av klubbene, men også miljøene rundt klubbene, har tatt et stort steg de siste årene og bruker det de kan av sosiale mediekanaler, i tillegg til at for eksempel TV2 synes jeg har vært kjempeflinke også de siste månedene til å få frem bredden i norsk hockey, både damer og para og mangfoldsdiskusjoner, så det tror jeg vi er tjent med som idrett, at vi får vise dem hva vi har å by på. Men fortsatt er det en jobb å gjøre allikevel. Ja da, det er klart at vi vil jo selvfølgelig at flest mulig skal legge sin elsk på ishockey, og skal vi nå ut til flest mulig, så må vi strekke oss enda lenger for å få til enda mer. Ja. Og så var det innom en del temaer her på podcasten i dag som var veldig interessante, synes jeg. Det snakket om alt fra anlegg til damehockey til U20-landslag og videre. Og hvordan er det på en måte stå av på norsk hockey etter pandemien? Nei, jeg vil jo si sånn generelt at den er veldig god. Noen utfordringer er det jo, blant annet som vi var inne på her, at publikum har jo ikke funnet veien tilbake til arenaene i like stor grad som før pandemien. Jeg tror mange fortsatt er redd for å benytte seg av tilbud hvor man er sammen med alt for mange. Så det er klart der har vi noe mer å hente. Når det gjelder det aktiviteten på is, så er det meste tilbake til normalen. Klart litt skuffet over to landslag som ikke har kvalifisert seg til OL, så der har vi jo litt å gjøre. Samtidig har vi nettopp hatt en veldig god samling for U20-landslaget og de andre landslagene våre, hvor det skjer veldig mye spennende nedenfra. Så jeg vil jo si at det ser lyst ut inni krystallkula, men vi skal fortsatt strekke oss. Og så er det avslutningsvis da, dere også er ikke bare på isen, men dere også snakker om ildsjeler og de som også er rundt klubbene. Fortell litt hva dere tenker rundt om det. Nei, nå foreslår vi overfor at Idrettsforbundet skulle ta tak i det og lage en årlig ildsjelpris, og det synes jeg er viktig at forbundet gjør. Og det handler nemlig om å se hverandre, ikke sant? Folk som bruker så mye tid på å gjøre det bra for andre mennesker. Vi får vår del oppmerksomhet, altså jeg tenkte bare sånn at vi kan jo dele ut en t-skjort og kanskje etter hvert noen effekter og sånne ting fra vår del til folk som gjør seg bemerket, men da er vi liksom avhengig av å få forslag inn da, og så tar vi og samtaler med de og hører kanskje litt mer hvorfor er det du bruker så mye tid og hvem er disse menneskene, for det er også en del av Hockey Norge igjen, ikke bare spillerne, men de som står på time etter time, måte etter måte, år etter år. Det er bare å ta saten av det, altså. Kutter du frivillige, da kan bare ishockeyen bare legge ned med en gang. Har ikke sjans. Og det er viktig på en måte at de blir sett. Og du og jeg, Knut, vi står jo foran en her, som står og intervjuer oss i dag, som er en av de ildsjelene som sørger for at hjula går rundt i norsk hockey. Og det er så viktig at de får litt anerkjennelse og ja, vi har alle stått på mange timer, men det er de som er, i min bok, litt av stjernene her, faktisk. De som er frivillige. Ja, ønsker jeg bare lykke til med sesongen og med oppstarten igjen av Åkerpodden. Jeg glemmer at du hører videre. Takk for det.